Okay, vi er faktisk live. Cheers, Jeff. Come on, lads. Let's do this. Hallo, folkens. Velkommen til en helt ny fotballvideo. I dag så er vi med de samme typene som forrige gang. Vi har da Stian til min lengste høyre, Sondre til min andre høyeste. Altså, vi drar Instagram-linken i beskrivelsen, egentlig. Det kan dere få hvis dere ønsker. Da står det der på Sondre. Der står Instagramen hans, og der står Instagramen hans. Men i dag så skal vi kjøre på med litt akrobatikk. Vi er veldig akrobatiske mennesker, så vi tenker vi skal gi oss selv en utfordring. Den utfordringen er å skåre brassespark. Ja, han er fan Parisi. Altså, det her er brassesparkens ekte konge. Og så er det den som skårer flest på tre som vinner den utfordringen. Dette blir interessant, gjør ikke det? Nei, egentlig ikke. Jeg kommer til å vinne, det er ikke stress. Da står Stian og kaster opp. Ok, Sondre starter. Jeg er and, og så er Stian sist. Jeg starter i mål. Kom igjen. Det er alt annet enn det her, egentlig. De spør deg hvordan du er. Du må bare si at du er fint, når du ikke er veldig fint. Hell no! Ready, set. He needs some milk! Fire in the hole! Det er nesten som å løfte meg fra bakken da. Oh, well done. Da melder vi runde to, alle bomma. Jeg synes jeg får 10 av 10 stilpoeng, men det er besides the point. Hello. Nok et elendig skudd av Paul Scholes. Opp med handen om du er klar. Jeg vet ikke om jeg så det, men vi prøver. Den er god. Det er sterkt keeperspill. Det er nå det skjer. Jeg tar og gjør en justering, fordi det er ganske god avstand, og keeperen har mer enn god nok tid til å ta. Ja, skal vi være generøse nok og si middelmodig skutt? Så vi flytter alt litt nærmere. Sondre starter ballet. Kom igjen! Jeg tar nytt av det her. Jeg skal avgjøre, folkens. Ja da! Jeg leide med at du sto sånn her. Den her var dritbra, og nå funket det mye bedre. Så vet du hva jeg sier? Jeg er indirekte vinneren, men vi går til fem. Kom igjen! Den. Ok, folkens. Det har sånn at jeg er drisliten. Jeg har ikke trent noe siden sist fotballvideo. Jeg har faktisk ikke det. Om de skal i det hele tatt ha en sjanse, så må de score nå. Kom an, boys. Hva, du stod der, du, ja? Nei, jeg kan! Det er en jeg tror på her, så er det ikke Sondre, men Stian har funnet trua på. Det er så deilig at du får den prikken midt i drynet. Jeg har ikke sett det før nå. Åh, teknikken er god! Da blir det bare å ta med en seiersgest da, folkens. Til du kvarker den kampen da, mann. Folkens, da viser det seg at jeg vant igjen. Altså, det var mangel på litt kvalitet. Hvis dere likte videoen, så legg inn en like. 1000 likes. Så kommer det enda en fotballvideo. Jeg er litt ubevisst når. Så kommer vi tilbake igjen. Mitt navn har vært en dulle, ditt navn har vært en legende, og vi snakkes, yo!